Vidar som kjører nordover i natt. Visste du at nesten halvparten ikke aner hvor mye mobildata de bruker? Har vel? Hva slags abonnement du har? Det var sånn vanlig. Du skulle teste og prøvekjøp. Det superenkelt. Kjør her. I alle år så har du hatt med deg to med brunost og en med leverpostei. Nå tar jeg den med leverpostei. Høy! Hva skjer nå? Jeg får for lite og blir ikke mett. Så må du gå bort til automaten og kjøpe deg noe dyrt. Ja. Akkurat sånn er det med den der også. Pass på pengene dine, vet du. Skyld meg brødskiva. Prøvekjøp. Prøv først. Bestem deg etterpå.